Mine damer og herrer, tro meg når jeg sier at jeg ikke alltid lytter med interesse til hva folk sier. Det derfor en sang fryd for mig, beloved audience, og byder å ønske reprisen over alle ønske repriser. Ja, herregud, det jo ikke så lett å åpne etter showet. Få det til å lette, ta av, som det heter i moderne språkbruk. Altså, på utallige oppfordringer presenterer jeg nå vårt neste innslag. Disse gyselige fuglene, dear birds, happy birds, sulene. Til havsul, klart for avgang. Å nei, ikke en til. Bruk flapsen, gutta. Kom igjen, kom igjen. Flaps. Å, jeg har prøvd på dette her i året, viser jeg. Å nei, nå kom jeg. Alvor? Skal jeg greie det? Jeg skal! Jeg tror jeg busker en liten tur i stedet. Her kommer den røde baron, superflygeren, luftens konge. Se på disse vingene da! Nei! Jeg må det klare denne gangen, jeg så fryktelig redd! Yay! Se deg på da! Det vinglebøtta da! Det er gøy! Helt i tåka, Udare! Kjerringen i trafikken da! I farta! Oi, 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 svære saken gitt! Det gutten som kan fly! Å, jeg får greie seg for i dag. Kanskje jeg finner et supert sted her oppe? Å nei, ikke vann i en drømme! Å nei, jeg tror ikke det særlig lurt å ta sjanser i luften i dag. Jeg blir her på bakken, jeg, og slapper av med Sven Stray-imitasjonen min. Ja, da får vi jo håpe at både vi og sulene klarer både å lette og lande sånn i løpet av en times tid. Det spørs det, vet du. Men du, hvis du hadde vært en ordentlig sirkusartist, hva ville du vært da? Hvis jeg var en ordentlig sirkusartist? Ja. Nei, da tror jeg ville vært trapeskunstner, ja. Jaha, hvorfor det? Jo, fordi de liksom flyr sånn fra trapes til trapes og gjør seg alt mortal i lufta. Og så lander de og så har de på seg sånn flott glitterdrakt og så sier de happ, happ, sier de da. Det høres ut som det litt stas, det. Men jeg tror jeg ville vært løvetemmerske. Det tror jeg. Løvetemmerske? Mm. Ja, da vet jeg hva jeg skal gi deg til jul. Nei, det vil jeg ikke vite. Det må du ikke si. Da skal jeg gi til Rita en stol og en pisk. Skal jeg bruke dette da, trene på Måns da, kanskje på pusen, for jeg har jo ingen løve. Men for å snakke litt alvorlig, ja. Jeg tenker på det at sirkusfolk, de må jo bli både tolerant og bereist og internasjonale. Ja, og det er nettopp på grunn av det at vi støtter sirkusdronning Liv Berny, når hun sier «la sirkusfolk styre verden». Da tenker jeg det ble fart i sakene. Nå skal vi få enda en mann i manesjen ved, og han til og med svensk. Ja, Mats Ronander heter han. Han har jobbet både med Ulf Lundell og Py Bäckman, for å nevne et par. Og selv han startet sin solokarriere. Mats Ronander, en hederlig mann. Mine damer og herren, tro meg når jeg sier at jeg ikke alltid lytter med interesse til hva folk sier. Det derfor en sang fryd for mig, beloved audience, og byder å ønske reprisen over alle ønske repriser.
Ja, herregud, det jo ikke så lett å åpne etter showet. Få det til å lette, ta av, som det heter I moderne språkbruk. Altså, på utallige oppfordringer presenterer jeg nå vårt neste... Jeg blir her på bakken, jeg jo. Slapper av med Sven Stray-imitasjonen min. Ja, da får vi jo håpe at både vi og sulene klarer både å lette og lande sånn I løpet av en times tid. Det spørs det, vet du. Men du, hvis du hadde vært en ordentlig sirkusartist, hva ville du vært da? Hvis jeg var en ordentlig sirkusartist? Ja. Nei, da tror jeg ville vært trapeskunstner, ja. Jaha, hvorfor det? Jo, fordi de liksom flyr sånn fra trapes til trapes og gjør seg alt mortal I lufta. Og så lander de og så har de på seg sånn flott glitterdrakt og så sier de happ, happ, sier de da. Det. Innslag, disse gyselige fuglene. Dear birds, happy birds, sulene. Til havsul, klart for avgang. Å nei, ikke en til. Brøk flapsen, gutta! Kom igjen! Kom igjen! Jeg har prøvd på dette her I året, viser jeg. Å nei, nå kommer jeg! Yay! Yay! Ikke det, nei. Nå det alvor. Skal jeg greie det? Jeg skal! Jeg skal! Nei, jeg tror jeg rusler en liten tur I stedet. Her kommer den røde baronsuperflygeren, luftens konge. Se på disse vingene, da! Nei! Og det klart denne gangen. Jeg så fryktelig redd. Yay! Se deg på, da. Jeg ringer deg, da. Ja, det gøy! Da vi har den maten, da. Du kommer av I land, og... Jeg helt I tåka, vi der. Kjæringen I trafikken, da. I farta! Oi, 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 svære saken gitt. Det gutten som kan fly. Å, jeg får greie seg for I dag, da. Kanskje jeg finner et supert sted her oppe. Å, nei, ikke vann jeg død! Løs meg! Åh, nei. Jeg tror ikke det særlig lurt å ta sjanser I luften I dag. Høres ut som det litt stas, det. Men jeg tror jeg ville vært løvetemmerske. Det tror jeg. Løvetemmerske? Mm. Ja, da vet jeg hva jeg skal gi deg til jul. Nei, det vil jeg ikke vite. Det må du ikke si. Da skal jeg gi til Rita en stol og en pisk. Åh. Jeg bruker dette da, trene på Mons da, kanskje på pusen, for jeg har jo ingen løve. Men for å snakke litt alvorlig, ja. Jeg tenker på det at sirkusfolk, de må jo bli både tolerant og bereist og internasjonale. Ja, og det nettopp på grunn av det at vi støtter sirkusdronning Liv Berny, når hun sier la sirkus.